har kjent en mann som var gjerrig, kan de tru. Og var han ikke gjerrig, så jatten var han slu. Han spiste bare mat når han andre kunne få, og det var det eneste han hadde råd til nå. Skullen sette seg, så dro han buksebaken ned. Så smart nye bukser og var lykkelig ved det. Skullen gå til andre, kom han alltid langsomt frem. Slitasjen under skoa samlet han opp og tok med hjem. Hushjelp hadde han bare i den kalde vinterstid. Så smart mye brensel, hun var varm og hyggelig. Han spiste ikke mye heller denne svinepels. Satte magen fram mot ommen, varma middagen opp til kvelds. For å få den sure gamle grauten svelga ned, så skjenka han opp en dram som han stelte like ved. Men etterpå så helten den på flaska si igjen, og blunka til seg sjøl og sa, nå lurte jeg deg min venn. Så fikk han en gris som skulle slaktes da til slutt. Men skyten kunne ikke, for da måtte han kjøpe krutt. Men tror du ikke han fikk liv ta grisen likevel? Jo, han kilte den på skikka til den lo seg kvekke her.